Åh, det er så deilig med vår. Herlig. Mm. Sola skinner og se her. Og det er blå himmel. Nydelig altså. Og det hvite på bakken her. Det er rett og slett pollen. Det er pollen. Så våren har kommet for fullt. Deilig. Herlig. Se her, ikke fint. Hør fuglene. Fuglene synger. Nå er det deilig å være i Trøndelag, ja. Ja, nå er det nok snakk om vår. Nå går vi inn for å fryse hjel. Ja. Uff, begynner å blæse og veien her. Give me that look, 'cause if I'm not trying for you, girl, that's exactly how it feels. Stavanger, regn. Og i Trøndelag, mer snø. Water, mer snø. Døra. Ja. Så det er knær her i snø. Litt sinnssykt. Hei, Dobby. Så kommer du. Ja. Du kommer. Nei. Det er knærne, altså. Det er mani her.